satay-kylling, en av verdens mest solgte streetfood-retter, og det er ikke uten grunn. Denne kyllingen er fantastisk god. Men for å få en så god kylling, så trengs det lang tid med marinering og mye gode smaker. For å lage marinaden starter jeg med hvitløk og ingefær, ta opp i koriander, søtsoya, vanlig soya, chili, og her er det masse deilige smaker som skal blandes sammen. Oppskriften finner du også på siden min, men når du har tilsatt alt du trenger i marinaden, så er det bare å røre sammen og finne fram kyllingen. Jeg foretrekker å bruke kyllinglår, som jeg synes tåler bedre varme, gir mer smak og blir saftigere enn å bruke bryst. Så det du gjør er å skjære opp i små, passende biter, for disse skal jo trees på et grillspyd senere. Når du har fått skjært opp all kyllingen, så er det på tide at den skal få lov å blandes med marinaden. Og bland godt sammen. Her er det egentlig hendene som er det beste verktøyet, for det er viktig at all kyllingen er dekt av denne gode marinaden. Kyllingen skal få stå i over natta, eller altså minimum 12 timer å marinere. Det fungerer fint med kortere tid, men det beste resultatet er når du får stå lenge. Etter å ha stått i kjøleskap over natta, så er det egentlig bare å begynne å tre de på trespydene. Pass på at du får ganske jevn størrelse på alle grillspydene. På denne måten så blir kjøttet også likt stekt. Og nå kommer den helt klart hyggeligste delen, og det lukter så godt. Varm opp grillen og bruk litt aluminiumsfolie til å dekke til enden av grillspydene. På den måten så slipper du at grillspydene blir brente. Stek på medium varme cirka på grillen i 10-20 minutter. Snu til ofte og pensle på godt med marinaden de lå i. Så får du et perfekt resultat. Lykke til!